Og bare hjertelig velkommen til Vigeland. Mitt navn er Fredrik Jevn Nordavind. I dag så har jeg en no skin challenge til dere som er ganske spennende. Ganske mye spicy kills og ganske action. Så jeg synes det er superkoselig, og du skal vite at jeg har sett veldig stor pris på at du ser på videoen her, og at det skjer regelmessig på min kanal. Det satte jeg i alle fall veldig, veldig stor pris på. Men en ting som jeg veldig gjerne ønsker at du gjør nå, er å gå ned i kommentarfeltet og skrive akkurat det du ønsker at jeg skal fortsette med på kanalen. Altså, selvfølgelig ser jeg meg til å fortsette med Fortnite, men hva ønsker du å se videre i Fortnite? Ønsker du å se mer challenges? Ønsker du å se mer duos? Eller hva egentlig ønsker du å se? Gjerne å kommentere det. Ok, så jeg er ganske skeptisk til den utfordringen her. Det å ikke bruke et skin, det å ikke ha en tilegnet pickaxe, det er ganske spennende egentlig, ikke at det på en måte jeg personlig tror ikke jeg kommer til å utgjøre en veldig stor forskjell. Det tror jeg ikke, altså jeg tror det kommer til å gå veldig bra, og jeg tror ikke jeg kommer til å merke stor forskjell heller av å ikke bruke skin. Nydelig, og så begynner mora, vet du. Så begynner han. Det er 6 der, skal vi se, det må være flere her, ikke da. Jeg har ikke så veldig lyst til å gå inn her, altså. Spesielt ikke når det er flere. Ja, fy flate, nå er mange folk her. Skjøkker en ny snowshield. Herlig, fikk jeg tatt ut dem. Kjempebra, det er deilig. Og jeg mistet ikke mistet min liv, da. Double bomb kan være greit å få. Ha, blablabla. Sånn, sånn. Der, kaste den, og så tar vi den her i stedet for. Og så den her. Ok, sweet, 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 kjempebra. Oi! Var ikke sånn helt 100% forberedt på om det er egentlig. Det var jeg ikke. Jo da, men det gikk jo det her også. Det gikk jo faktisk ganske bra også. Skal vi se, skulle jeg gjerne ha litt mer skjold hvis jeg skal være, liksom, være klar til å fighte en gang til. Og ellers så tror jeg ikke så veldig mye annet jeg hadde egentlig trengt på en måte. Skjold er kompis, skjold. Det var ikke skjold i det hele tatt. Men den nye... Thermoscope Dash Rifle, nydelig! Jeg tror helt seriøst det er den nye favorittfolten mitt. Jeg skal ikke si det for å være 100% sikker, men jeg tror jeg har fått lede. Oi, og Zoen, folkens. Zoen har faktisk kommet helt opp her til Junk Junction og Haunted Hills og hele den pakka her også. Det er spennstig, det er kult, det er artig å få med seg. Ok, her er det ute, her er det ute. Jeg mente jeg traff en i høyre der, ass. Jeg mente seriøst, jeg traff en i høyre der. Men jeg gjorde ikke det, men jeg traff en i høyre på første sted, og det er jo kjempebra. Den her er jo en kraftig rifle, da. Den her er jo kraftig som bare det. Åh, jeg vet ikke, men jeg digger opp der, ass. Jeg digger thermal. Jeg elsker det. Jeg husker tilbake når jeg spilte MW2. Så var det favorittdrifta mi, eller favoritttingen å gjøre, eller favorittsniperen min da. Det var intervention med thermal sight. Det var seriøst, da var det ingen skulle stoppe meg liksom. Back in the good old days, for å si det sånn der. Ok, men vi følger da bare på. Jeg tenker at vi skal ta og gå litt rundt stormen, skulle du si. Er det valgt der borte igjen i fyr? Digg, er det noe snacks for meg her? Er det noe snacks for meg? Det var det ikke. Ok, litt mer materiale da, det er deilig. Det er også sykt chill å ha. Nei, jeg tør ikke å gjøre det, ass. Jeg tør ikke det der, ass. Åja, ok. Han lager et påkofort, han er der og greier også. Jeg skal ikke være der, skjønner jeg. Jeg skal ikke være der.
Det er foreldre til å fighte med han, dere har litt mer liv, ass. For det der er litt denne pingene på å fighte dere der. Når det er to mot en og begge av sniper, da er det litt sånn, da er det veldig knapt i alle fall å lage seg en bitteliten base som det der. Nå er det minimalt hvor grensen går. Æsj, altså, det er virkelig ikke artig å ha så lite materiale eller slutte liv. Uff, ok. Oppe plisen på det, ja. Fra toppen og greier, ja. Alright. Er det virkelig nødvendig med så mange skudd med shotgun, egentlig? Er det virkelig nødvendig? Altså, jeg forstår ikke det der. Jeg føler liksom ikke at det er en så stor nødvendighet for å skyte så mange skudd, og så med shotgun på så nærme avstand. Kanskje mesteparten av grunnen for at jeg dør, jeg kanskje begynner allerede der, ass. Og det er litt dritt seriøst nøker da. Ok, må ha liv, må ha liv, ass. Seriøst. Nei, jeg synes ikke det er så veldig artig, altså, at jeg må skyte så mange skudd på folk for at de skal dø. Det synes ikke jeg er artig i det hele tatt. Jeg synes det er i overkant av litt av denne for mye skudd, det egentlig. Det synes jeg helt klart. Jeg har jo ikke så stor mulighet her nå, altså, jeg må bare springe med eneste gang. Jeg er veldig heldig på at zonen ikke er så veldig langt unna meg heller. Også at de andre hadde så mye materialer som de hadde. Det synes jeg er superdigg. Dumt gjort av meg å skyte han der, ass. Veldig dumt gjort av meg. For nå har jo dem overtak, ikke sant? Ja. Og så får du på toppen der, opp. Og derfor er jeg litt redan teit eller på bygg og sånn der, ass. Oi! What? Skjermen min ble svart? What? Ja. Ett opp igjen, folkens. Ett opp igjen, da. Det er morsomt, da. Det der er artig. Det der er morsomt, ass. Og det gjør flere enn to her, vet du. Åh, hva er det de driver på med? De gir seg til det, vet du. Jeg har ikke en sjans.
en nubbesjans på det her da. Har ikke en sjans i det hele tatt. Det er jo sandwicha. Det er to stykker folk her og to stykker på andre sida. Altså, jeg har jo null sjans jo. Æsj altså, så teit altså at de må skyte så mange skudd på spillerne for at de dør. Jeg kunne ikke brukt rocket launcheren heller, for han var jo oppe i lufta eller pakka. Jeg kunne kanskje brukt den og hoppet ned, men da har jeg mest sannsynlig døvet selv også. Men åh, så kjipt altså, så utrolig kjipt. Og det var jo ikke noe artig i det hele tatt. Altså, jeg ble jo sandwichet mellom to stykker, og jeg vet, hva skal jeg gjøre da? Med ett HP igjen nå, har jo ingen mulighet. Whatsoever liksom. Og derfor vet jeg ikke helt om jeg så en veldig stor forskjell egentlig fra det å bruke skin og ikke bruke skin. Nå brukte jeg, eller fra, for jeg bruker jo som regel bare skin, bruker jeg jo. Og nå hadde jeg en episode, eller nå hadde jeg en utfordring hvor jeg ikke brukte skin. Og jeg er ikke sånn 100% sikker på at jeg merket en veldig stor forskjell. Så jeg tror ikke det utgjør en stor forskjell egentlig. Men en ting som i alle fall helt klart er at du skal ikke undervurdere en person uten skin. Det skal du ikke. Altså en person som ikke har skin kan for all del være kjempegod også. Så i alle fall hvis du likte videoen så ta gjerne en tommel opp, gjerne en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Ha det bra.